I eksempel 2 så har vi et elektron som hopper fra nivå 3 til nivå 2 i hydrogenatomet, og du skal finne da det fotonets energi, frekvens og bølgelengde. Det sendes altså ut et foton fordi et elektron hopper fra nivå 3 til nivå 2. Da minner jeg om at fotonets energi vil være lik energiforskjellen mellom de to energinivåene, og at H er Plancks konstant. Og Plancks konstant, den er fortsatt 6,63 ganger 10 i minus 34 joule sekund. Prøv å regne ut, og så får du løsningen etterpå.